President, det er utelukkende positivt at skoler tilbyr elevene å besøke kirken og være med på gudstjeneste. Mange foreldre og elever ønsker seg dette, særlig i forbindelse med jul. Det er derfor gledelig at svært mange skoler har dette tilbudet. Kristendommen er så sentral i vår historie og dermed i vår samtid. Jeg tror derfor vi alle kan være enige om at det både er helt naturlig og bra at kristendommen og den kristne høytid har en plass i skolen og i skolens aktiviteter. Jeg er enig med forslagsstillerne i at gudstjenester i skoletiden kan være en fin måte å lære om vår kristne tradisjon og kulturarv. Å gå i kirken og delta i gudstjeneste er også en fin anledning til å se vakre kirkerom, oppleve musikk, synge sammen og lære om det kirken står for. Det er ikke tvil om at skolen kan tilby elevene å besøke kirken og gå til gudstjeneste i skoletiden. Dette gjelder både i forbindelse med kirkens høytider og ellers i året. Det samme gjelder for øvrige besøk til andre religioners hellige hus. Dyktige lærere og skoleledere kan finne momenter i kompetansemål, både i læreplanens generelle del og i læreplanene for det enkelte fag, til å besøke kirken eller andre hellige hus. Pedagogisk metodefrihet er sentral i norsk skole, og jeg har tillit til at lærerne bruker sitt gode profesjonelle skjønn når de vurderer om et besøk i kirken skal være en del av undervisningen. Jeg synes samtidig det er viktig å peke på at elevene har rett til fritak fra aktiviteter som oppleves som religionsutøvelse. Denne rettigheten må vi respektere og verne om. Den er en viktig del av religionsfriheten vi holder høyt i Norge. Det samme gjelder prinsippet om at skolen skal være fri for forkynning. Vi har ikke oversikt over hvor mange elever som får tilbud om gudstjeneste i skoletiden. Vi har heller ikke fullstendig oversikt over hva som er årsaken til at noen skoler ikke har et slikt tilbud. Det vi vet er at enkelte steder kan det være rent praktiske forhold, som avstand og behov for transport, som årsaken. Andre ganger er det elevgrunnlaget eller kapasiteten til den lokale menigheten som gjør at det ikke er praktisk. Siden det kan være mange gode grunner til at det ikke er hensiktsmessig å tilby skolegudstjeneste, mener jeg at det er fornuftig at skoleeierne ikke pålegges å ha et slikt tilbud. Å unngå at påbud er etter mitt syn også riktig vei å gå for ikke å utfordre at skolen skal være fri for forkynning og ivareta religionsfriheten til den enkelte. Jeg mener at dagens ordning, der det er opp til skolen selv å vurdere når og hvordan de vil tilrettelegge for at elevene skal kunne besøke kirken og gå til gudstjeneste, er den beste og riktige måten å løse dette på. Samtidig vil jeg ikke utelukke at det finnes tilfeller der skolen og skoleeierne er i tvil om hvordan de best skal bruke sitt handlingsrom, og på best egnet måte arrangere at elevene får et tilbud om å gå i kirken. For denne situasjonen mener jeg forslaget om en nasjonal veileder for skolen om hvordan vi kan legge til rette for elevene kan delta i skolegudstjeneste i forbindelse med julen, kan være nyttig. Ettersom det allerede finnes veiledningsmateriale om gudstjenester i skoletiden, bør den type veiledning flertallet ber om være både raskt og forholdsvis enkelt å få på plass. På det vis kan vi i god tid før neste sesong med julegudstjenester i skolen få enda litt mer forutsigbarhet rundt de lokale prosessene. Det åpnes da opp for replikkordskifte. Første replikant er Torstein Tvedt Solberg. Tvedt Solberg. President, som jeg sa i mitt innlegg, så kan en se i mediene en viss uenighet mellom noen av forlikspartiene om hvordan dette vedtaket som Stortinget i dag gjør kan forstås. Og som det ble sagt, det ble lagt en ny revidering av retningslinjen i 2015, og hvis jeg forstod statsrådens innlegg rett, så vil han nå endre de retningslinjene. Men jeg vil gjerne spørre om hvordan vi så kan forstå det som Fremskrittspartiet og Steffensen sa i sitt innlegg, at det nå forventer en markant endring, og hvordan skolene nå skal forstå denne diskusjonen og dette vedtaket som gjøres i Stortinget, og hva som endres markant i forhold til de retningslinjene som ligger, og eventuelt det som kommer før neste sesong, som det er sagt. Statsråd Sanner.
President, Tvedt Solberg bygger sitt spørsmål på et oppslag som var i Vårt Land 13. april om at det var uenighet. Dette svarte de fire partiene på, slik at Høyre, Fremskrittspartiet, Kristelig Folkeparti og Venstre har svart på dette og er tydelige på at man er enige om hvordan dette skal forstås. Og så vil det selvsagt være helt unaturlig at jeg før Stortinget fatter sitt vedtak forskutterer hvordan denne veilederen skal se ut. Men jeg synes at Tvedt Solberg i sitt hovedinnlegg viste veldig tydelig den usikkerhet som er ved mange skoler og hos mange skoleeiere. Og nettopp for å forebygge den usikkerheten så mener jeg at en veileder vil være hensiktsmessig. Og det at vi har et veiledningsmateriell allerede i utgangspunktet, det gjør at vi kan få dette ganske raskt på plass. Og så får vi se hvilken endring det gir i hverdagen i skolen Norge. Tvedt Solberg. Takk, president. Jeg synes det er viktig for denne salen og denne debatt å få nettopp den som ble nå fremstilt som enigheten presisert, nettopp for å unngå den usikkerheten som også statsråden viser til. Jeg vil også bare spørre om nettopp for å få på plass denne presiseringen i denne sal, om hva vi nå går inn med, og spørre litt om det som KrF har vært opptatt av, og som ble nevnt i Grøvans innlegg også, dette forholdet med at det nå er rektorene som bestemmer om en skal ha en skolegudstjeneste, men at det er kirkene som inviterer. Og jeg tenker det er også en viktig presisering å få på plass, for det er vel fortsatt sånn at kirkene skal invitere, men om jeg forstår vedtaket riktig, så er det vel også sånn at det fortsatt er sånn at det er rektor og skolene som skal ta beslutningen om en ønsker å godta invitasjonen eller ikke. Statsråd Sanner. Ja, president, nå mener jeg at vi skal ikke gjøre dette mer komplisert enn det er. Jeg mener at i denne type spørsmål så er det også viktig at skolene har en god dialog også med foreldrene, med elevene, og så må man finne gode og hensiktsmessige løsninger. Grøvan viste jo også i sitt innlegg til undersøkelser som har vist at mange skoler ikke har denne type tilbud, og det mener jeg også understreker den usikkerhet som kan være. Så viste jeg i mitt innlegg til at det også i læreplanens både overordnede del og i den enkelte læreplan så er det kompetansemål som gjør at skolen selv også kan se det som nyttig å besøke kirken, enten i forbindelse med jul eller i forbindelse med annen type undervisning, og hvor man det selvsagt også vil kunne være naturlig å besøke andre religioners hellige hus. Men dette må vi komme tilbake til når man faglig har fått sett på både det som er nedfelt i denne innstillingen og de forpliktelsene vi har om hvordan veilederen konkret skal utformes. Neste replikant er Mona Fagerås. Fagerås. President. Nå ser det ut til at det blir flertall for at det skal lages en nasjonal veileder for skolene, hvordan de skal legge best mulig til rette for at elevene skal få delta på en skolegudstjeneste i forbindelse med jul. Selv om jeg i likhet med representanten Arstad vil påpeke at det allerede finnes en slik. Men det jeg og mitt parti er spesielt opptatt av i denne sammenhengen, og faktisk er blitt mer opptatt av i løpet av denne debatten, det er jo at det også må finnes gode løsninger for dem som av ulike grunner ikke ønsker å delta på disse samlingene. Også for de som i utgangspunktet ikke har religiøse eller livssynsoverbevisninger, men bare syns at dette blir et slags utilbørlig press fra skolene om å besøke et religiøst, i denne sammenhengen, kristen seremoni. Kan ministeren forsikre om at det vil bli gode løsninger også for de lærerne og elevene som føler at dette blir et press for å delta på skolegudstjenesten? Statsråd Sanner. President, det er viktig å finne gode løsninger, både for de som ønsker å delta og de som ikke ønsker å delta eller ikke kan delta. Og det er nok mange som har opplevd press fra litt ulikt hold. Noen har kanskje følt press på at man må delta, mens andre har følt det som svært underlig at man ikke har fått et slikt tilbud. Så jeg mener at vi med denne veilederen så kan vi få på plass
gode råd til skoleeier, til lærerne, om hvordan man skal legge til rette for et slikt tilbud i forbindelse med jul og i øvrige sammenhenger. Men også, jeg er helt enig med representanten i, at det selvsagt også må være alternative og gode tilbud til lærere og elever som ikke deltar i dette tilbudet. Replikkordskift. Har du bedt om en ny replikk? Ja, da skal du få det. Fagerås. President, selv har jeg vært rektor ved to forskjellige barneskoler. Der løste vi det på to forskjellige måter. På den ene skolen var det helt naturlig å besøke den lokale kirka som bare lå 2 meter unna skolen, mens på den andre var det 10 mil til kirka, og dermed så ble det skyssutgifter og så videre, som gjorde at vi ikke hadde skolegudstjeneste på den skolen, men selvfølgelig hadde vi julespill og andre ting som gjorde at også de elevene fikk muligheten til å få inn det kristne budskapet i forbindelse med jula. Da brukte vi den veilederen som allerede eksisterer, og hva er det med dagens veileder som vil bli annerledes etter dette vedtaket? Ønsker jeg å spørre ministeren om. Statsråd Sanner. President, jeg synes spørrerens replikk veldig godt understreker at kloke lærere og kloke skoleeiere, de finner gode løsninger. Jeg viste også til i mitt innlegg at det kan være grunner til at man ikke får dette tilbudet, nettopp på grunn av avstander eller annet. Men så vet vi jo samtidig, og det ser vi i forkant av alle julene, at det er usikkerhet hos skoleeier, blant lærerne, om hvordan dette skal håndteres. Og nettopp den usikkerheten, den kan jo tyde på at dagens veiledningsmateriell ikke er godt nok. Og når et flertall i Stortinget med regjeringspartiene og Kristelig Folkeparti har ønsket en slik veileder for å gi bedre råd til skolen om hvordan skal håndteres, så kommer vi til å følge opp det, og jeg ser frem til at mange barn og skoleelever får oppleve skolegudstjeneste i årene som kommer.